Raven, hjelp! Det fæle busemonsteret spruter buser på oss! Å nei, det er grusomt. Robin til Raven. Han kommer til å ødelegge byen. Raven, vær så snill. Kom hit. Over. Jeg faller ikke for dette. Dere klarer ikke å lure meg. Wow! Var de seriøse? Var busemonstret ekte? Ja, og vi kunne ikke stoppe ham. Han ødela den fine byen vår. Og Cyborg ligger i robotkoma. Jeg sa jo at det ikke var noe moro med aprilsnarrer. Ikke noe godt kommer ut av å være slem mot en venn. Vi har lært leksa, mamma. Null narring, null løgn, bare ærlighet. Så, vær ærlig, Beast Boy. Her er jeg på mitt aller ærligste. Jeg er forelsket i deg. Og jeg i deg. Om Cyborgs robotkoma har lært meg noe som helst, så er det at noen sjanser må man bare ta. Raven, vil du gifte deg med meg? Ja! Du er våken! Ja! Kraften fra kjærlighet og tillit har vekket meg fra robotkomaet. Jeg vet hvor verdifullt livet er nå. Derfor må jeg forlate Teen Titans for å følge min drøm om å bli en del av Justice League! Det ser ut til at dette er dagen for å legge barndommen bak seg. Narrestreker, spøker, løgner har ingen plass lenger. Og min identitet må reflektere det. Så fra denne dag! Ta meg, Nightwing. Håret! Så nydelig! Da går vi hver vår vei. Det var vel det. Dette er slutten på Teen Titans Go. Nightwing! Kyss meg nå. Aprilsnarr!